Velkommen til en ny video. Yay! Så i dag tenkte jeg å vise min innkjøp som jeg har gjort de siste ukene som har vært. Og da kan vi egentlig bare starte. Det første jeg vil vise dere er shampooer. Jeg har kjøpt Urban Essence shampoo, de er sikkert døde om. Men siden de var på salg så slo jeg til, og jeg elsker dem. De lukter så godt, og win-win to me. Og så har jeg også kjøpt litt sminke, ikke sant? Så jeg kan ikke starte å vise dere den kjedelige Formula sminkefjerneren. Den har jeg brukt ganske mye nå. Jeg elsker den. Den er utrolig god, den har veldig mye sånn saft. Det høres litt fucka ut, men den har mye saft. Neida, men den har veldig mye fukt, og den, den etterlater veldig mye fukt i ansiktet ditt, så hvis du har tørr hud som meg, så anbefaler jeg å skifte den her ut. Ok, ja. Neste produkt jeg har kjøpt er da Lumi Makeup Base Primer av L'Oreal. Og jeg har hørt så mye om den her, så jeg bestemte meg for å kjøpe den selv. Og så langt, så liker jeg den skikkelig godt. Jeg liker den faktisk mye bedre enn min Matte Smashbox primeren. Men vi får se hvordan den her fungerer i løpet av denne måneden her, fordi da har jeg tenkt å lage en favorittvideo, så stay tuned. Siste sminkeproduktet jeg skal vise dere er to foundations. Den første er fra Rimmel, og det her er da Match Perfect Rimmel London. Ja, dere vet den her. Dere har sikkert hørt om mye, mye om den her, men jeg er vel den siste personen som fikk tak i den her. Og jeg har hørt veldig utrolig mye om den her, så derfor bestemte jeg meg for å kjøpe den. Og så langt så er jeg litt sånn med. Fordi at han tørker på en måte meg litt ut, og det er veldig trist. Fordi jeg hater når foundation tørker meg ut, for da er du liksom my enemy. Neste produktet som jeg holder på å grine over er Dream Wonder Nude. Jeg har sett den her overalt på YouTube, og jeg har alltid ønsket meg den, og jeg fant den på Vita, liksom. Jeg bare, Vita, hva skal jeg gjøre uten deg? Og den her skal jeg lage first impression om, selv om jeg har brukt den en gang, men det var bare sånn der en liten fort hverdagsgreie. Det var ikke sånn at jeg brydde meg veldig mye om den da, hva jeg hadde, liksom, hvordan det var å ha den på den. Over 50 likes så lager jeg en first impression på denne foundation her. Og så har jeg selvfølgelig handlet på nett, og da har jeg kjøpt børster fra Light in the Box. Linken for disse børstene vil være under description-boksen. Så jeg kan egentlig vise dere ansiktsbørstene. Vi har en flat coat! Vi har en flat top, en round top, en angle top og en foundation-aktiline top. Og som dere ser så er de ganske skittende. Jeg har brukt dem i over så å si 3 ukers tid nå. Og god damn, de her må dere skaffe dere. De koster ikke mer enn 100 kroner, tror jeg. Under 200-lappen, og brødene mine er så jævlig tittunger når jeg skal filme en video, for det er alltid noen. Så da anbefaler jeg disse børstene til dere, og linken er under hvis dere har tenkt å sjekke den her ut. Og så kommer det med noen øyenskyggebørster. Jeg finner ikke den siste børsten, så jeg beklager for det. Men det er i hvert fall akkurat samme konseptet med de små børstene, eller de små børstene som de store da, de er akkurat samme, bare at de er mindre enn de andre børstene, så. Og så har jeg kjøpt den her fra Søstens Grene også, der står You make the world colorful. Og grunnen til jeg liker den her er på grunn av at den er svær, den er fin, og jeg synes den er basic, og derfor kjøpte jeg den. Og jeg har allerede begynt å skrive inn den, og der står det Bi Wong Chi Chai med en liten bie. Og her står det om meg. Og her er det bilder av Nordic, og kjæresten min, og venninna mi, og alle mennesker i verden. Og så er det valentinsdagen, og ja, det er egentlig alt jeg føler for å skrive den her. Hvis det er en minne eller noe, så er den der. Hvis jeg viser deg er klar, så vi kan starte med denne singleten her fra Monki. Den er så behagelig å ha på. Den kan man style med utrolig mye, og I love this. Og så kjøpte jeg også en rød kjole som er fra H&M. Jeg hadde tenkt å bruke den til valentinsdagen, men det ble aldri noe av siden jeg er en liten bæsj. Denne kjolen ble aldri brukt til valentinsdag, som jeg
tenkte at den skulle brukes til, men det går fint, fordi jeg kan alltid bruke den på bursdager og sånn. Så det siste plagget jeg kommer til å vise dere er da denne kjolen her fra Villa. Den er utrolig fashion kjole og ganske lang og kjempekomfortabel. Girl, you need this in your wardrobe. Så hvis du trenger en veldig fin kjole, stikk til Vita. Nei, Vita. Stikk til Vita for en kjole. Neida, stikk til Villa og dere får den fantastiske kjolen her til 200 kroner. Tusen takk for at du så denne videoen her. Hvis du vil ha review på produktene jeg har nevnt, gjerne gi denne videoen en thumbs up. Og frem til like, så lager jeg det. Og da lover jeg å lage det. Så tusen takk for at dere så på denne videoen, og vi snakkes senere. Ha det bra! God damn, bitch. What the fuck you want, eh? Jeg er så retarded.